I dag skal vi se nærmere på noen arter som kan være litt ekstra krevende for innredningen på jobb. Vi har for eksempel det trøtte dovendyret, den rådville nøleren, den lett stressede tidsoptimisten og den sta gjennomføreren. Våre produkter tåler å bli brukt, så her trenger ingen å holde igjen. Kjøp dine gode produkter på ajprodukter.no.